Nasjonalbiblioteket sitt mottaksrom. Dette er første stopp for alle arkivene som kommer i hus. De mest spennende øyeblikkene de skjer her, for da ser vi hva vi faktisk har fått i hus. Dette er arkivet etter Abels kunstforlag, som for nylig har blitt gitt til Nasjonalbiblioteket, og er nå i ferd med å bli ordnet, sånn at det kan brukes av publikum og vises frem. Her er det flotte julekart. Masse flotte gamle julepostkort. Og med noen av de vi ser her, så er det da bilder med påtegnet nisser med røde luer på. Og andre mer tradisjonelle, velkjente motiver. Og det som er ekstra spesielt med denne samlingen, er at i tillegg til en unik postkortsamling, er det også avlevert originaler av de samme postkortene. Altså akvareller som postkortene er laget utifra, som er kjempegodt bevart i klare og fine farger. Sånn som med dette arkivet her fra Abels kunstforlag, så vi jo med en gang at det var kjempespennende og unike ting, som var en omfattende, veldig gammel postkortsamling. Og så går jeg gjennom alle delene av arkivet, bytter emballasje, sjekker tilstand, passer på at det blir trygt oppbevart i nye esker og kan oppbevares trygt i 1000 år fremover i tid. Og at det kan bli lett å finne frem til de samme tingene med katalogisering og eventuell digitalisering, så alle kan nytte godt av det samme, i stedet for at det bare ligger stua vekk et eller annet sted i et magasin eller hos en privatperson.